Ja, da var vi på fjelltur. Dit opp skal vi. Var det bra? Ja. Plutselig så sto vi på en topp, vet du. Og den var høyere enn vi trodde også. Ja. Søndre Knutshø. Joho! Ho, står det. Den var høy. Ho. Er det det står? Ja. Ja, dette blir jo spennende. Ja, er jeg klar? Jeg er klar. Det er på Rundfjellet! Oh, here we are, and here we are, and here we go. Waterborne, and we're hitting the road, here we go. Rocking all over the world.
So, just wait here for a while, or? Yeah, we'll wait. Okay. Just have a relax.